maler ringeklokken vår. Så når noe antidoping kommer på besøk, så skal de få en litt fin ringeklokke å ringe på. Det er sikkert ganske mye annet jeg burde ha gjort. Men da går jeg heller for å male ringeklokken. Jeg tenker det her er akkurat det du burde gjøre. Ja, kanskje det. Jeg tenker det. Mens det er NM langrenn på TV her. Og det meldes at det går ganske bra med skiskytterne. Ja. Velkommen nå til en ny vlogg. Nå i helgen er det Holmenkollen World Cup. Og nå prøver jeg liksom å sjekke ut forholdene her. Se jo. Der oppe er jo midtstokken, og så er liksom Holmenkollenbakken der. Nå er det altså så mye tåke. Akkurat der. Det er helt sykt. Det er sånn. Nå har vi undertåka. Det var litt tåke her, og så letta den, og så stoppa den akkurat ved Holmenkollhoppet og blinkene. Og så, hvis du er oppe ved Frognerseteren, så er det ikke tåke igjen. Så ligger liksom i sånn tåkebelte. Så det blir jo spennende å se hvordan denne treningen i dag blir. Det spørs om vi ser noen blinker. Men det er nå i hvert fall litt bedre vær i dag enn det er meldt i morgen. I morgen skal vi gå normaldistanse, 15 km. Og det er altså meldt 6-7 sekundmeter vind, opp til 14-15 sekundmeter i kastene. Jeg føler at man var veldig opptatt av vær da, når man driver med skiskyting, men det er mye vind. Og i Holmenkollen, som er basically det sureste sånn følt temperatur, jeg har aldri større forskjell på hva temperaturen er og følt temperatur enn i Holmenkollen. Er det minus 10 i Holmenkollen, så er det... Det er så kaldt, det. Men det er ikke meldt minus 10, men det er meldt 2 plussgrader og snø, sludd, regn, ja, og vind. Så det er jo litt synd, fordi det er jo egentlig verdens fineste arena. Og personlig, nå er jeg ikke objektiv, men det er jo den fineste arenaen i verdenscupen. Så jeg tar det jo litt personlig, faktisk, når det er dårlig forhold. Fordi jeg har jo så lyst til å vise arenaen min. Ja, min. Jeg kaller den min. Til alle konkurrentene, og bare wow, så fint det er her. Men nå ser du ingenting. Man ser faktisk ingenting. Så det er litt synd. Men vi får satse på at det letter, og at man ser utsikten ut mot... Fjorden. Det ble jo riktig så flott. God morgen fra joggetur. I dag er det normal distanse. Og været er jo litt sånn så der. Ja. Egentlig ganske nice inn i skogen, for her blåser det ikke så mye. Men vi får se. Ja, jeg vet ikke hvorfor jeg begynner med noen svensk og dialekter og alt sånn egentlig, men ja. Så nå er jeg ute på en liten morgenvift for å få i gang kroppen litt og høre på litt musikk. Nå skal jeg gi meg litt sånn, ja, positive vibes. Og selvtillit. Prøv i hvert fall på det. Så får vi se da hvor godt den står seg løpet i dag. Men ja, det er jo en del spenningsmomenter. Det er jo vind, tåke, regn. Så det, man blir veldig opptatt av været når man driver med skiskyting. Ja. Nei, så nå skal jeg ut i joggeturen videre, og så... Så, førerrapport. Vi har vært ute og jogget. God glid, masse grus, ja. Og ikke minst god tåke. Ja, hva tror du? Tror du det blir konkurranse i dag? Som ekspert? Ja. Så tenker jeg at de kommer til å presse det gjennom. Ja, det tenker jeg også. Ja. Det blir for dumt å avlyse 2 dager på rad. Ja. Men... Avlyse det? Hva det omgiver, jeg tror. Ja. Jeg, i mitt hode så hadde den beste løsningen vært å kjøre fellesstart i dag og i morgen. Ja, for da er det likt for alle. Ja, helt enig. Ja. Akkurat så det ikke er dumt. Nei. Det er mye morsomere å se på. Ja, ja, kjøre 2 ganger fellesstart. Ja. Det hadde vært litt rolig. Altså, det burde liksom vært liksom meldt inn, synes jeg. Ja. Det er for mye normaler. Ja. Gi meg noe mer fellesstart. Vet du hva jeg har skutt på normalen i år? Ja, nei.
0200 0300 0300. Så hvilken skyting hadde vi vært nervøse for? Kan vi håpe på en minne da, kanskje? Ja, 0100. Det hadde vært bra. Ja, det hadde vært det beste da. Ja. 0000. Men jeg tenker sånn at ja. Vi, to eller... Åja, jeg la inn bomben også. Ja. To eller mer. Ja. Eller mindre, men to eller mindre. Ja. Jeg tenker det er en god førerrapport. Nei, men takk for turen. Bra moralsk støtte. Ja, og i like måte. Ja. Lykke til dag. Takk. Ha det. Ok, da prøver vi igjen. Nå er jeg på vei til Kollen. Dag to. Se om det blir skirenn i dag. Se jo ikke veldig lovende ut akkurat nå, men det er masse publikum på vei. Så jeg hyller jo at de har troa. Like blurry sikt som justeringen på kameraet mitt nå. Men vi får se om det blir renn da. Åh, dette her er så trist. Det er jo så vanligvis så fint her. Stakkars arrangøren og de frivillige og publikum og oss. Og det er jo ikke, man ser jo ingenting. Ja, ja. Vi prøvde i går, vi prøver inn i dag, og så får vi se. Og så tenker jeg at i morgen er det fellesstart. Og da er det i hvert fall likt for alle hvis man kommer inn på skyting, og alle har likt dårlig forhold. Det er jo bare det at det er, i dag så er det liksom sånn noen kan komme, eller i går da, så kunne noen komme inn på skyting og bare, åja, nå får jeg 5 bom. Fordi jeg ser ingenting, og så kunne neste mann komme inn, og så er det plutselig litt sikt, og så skyter 5 treff. Og det er jo veldig urettferdig og veldig utslagsgivende på normal distanse. Men i morgen, hvis det er fellesstart, så kommer jo alle inn cirka samtidig, og da er det jo liksom, da er det like ille for alle da. Det er tanken min da. Men masse publikum på vei da. I regnponsjonene sine da. Her. Ok, også med en gave da. Til Jean-Paul, den franske skytetreneren. Planen er liksom at han skal pensjonere seg etter denne sesongen. Så da, og han er veldig snill. Så da har jeg kjøpt en gave til han. Som jeg håper han blir glad for da. Som jeg tenkte jeg skulle gi i dag. Så det, uansett om det blir renn eller ikke, så har vi et viktig ærend her i dag. Men jeg håper at det blir renn da. Prøv å gjøre det. Bare her og nå, her og nå. Det er sikkert. Og så ser du. For det er en gang du vil tenke 5 kilometer neste runde. Her og nå, her og nå. Kom igjen, Julie! App, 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 app! Kom igjen! Kom igjen! Du er utladet innan. Ja, jeg er ferdig. Men du gjorde en helt vild jobb på heier. Det var en viktig heierjobb der. Ja, ja, ja. Det er bra, ass. Mentalt slitsomt å være i Trygve Markset om dagen, og han er rundt meg, ass. Ida, grattis! Dritbra! Tenk om de bare, tenk om toget kommer nå, og så bare avlyser de løpet. Frekk variant. Jeg tenkte å gå sånn i mixen. Det ble et kjempefint bilde, tror jeg. Ja! Vil du ta et bilde med mamma og pappa? Happy! Happy! Nå bare feirer vi med litt pesto. Stor dag i dag. Mm. Tenk om jeg bare hadde lagt opp nå. Det tenkte jeg jo litt på. Ja. Sånn. Kunne jeg gitt meg nå, liksom. Jeg har oppnådd mye av det jeg ville. Seier på hjemmebane. Kunne jo vært nice, det jo. Ja. Greit for deg, kanskje. Av og til. Av og til. Ja. Men hva skulle jeg gjort da, liksom? Du har bare vært irriterende. Kjeda meg. Måtte vel begynt å jobbe da? Ja. Jeg jobber jo nå da. Ja, ja. Bare
med noe litt utfordrende av og til. Men livet er utfordrende. I dag var det bra. Kjempedag. Kjempedag. Fantastisk heiering. Den beste heieringen, faktisk. Ja. Se Ina her nå. Ja, Ina, Trygve, Emil, mamma og pappa. Enormt. Tante Hege. Enormt. Oi, oi, oi. God morgen. Åh, shit. Fy. Ja, er det en god morgen? Det er et godt spørsmål. I dag er det lørdag. Det er veldig start. Godt tegn er at det er jo... Ja, ok. Jeg skulle til å si at det ikke var tåke, men det er det jo så absolutt i Kollen. Ja, man ser ikke noen ting i hvert fall. Men jeg har ikke sovet så godt. Det er ikke så overraskende egentlig. Hvis man har liksom, ja... Hvis man har, både egentlig når man har gått skiren uansett, så er det liksom man er litt sånn... Så ja, så nå har jeg stått opp, fyrt i ovnen, så skal jeg levere en liten kopp kaffe til min kjære. Bare venter på at eggene koker ferdig, fordi vi vil ha bløtkokte egg, selvfølgelig. Bløtkokte egg er jo 1000 ganger bedre enn hardkokte egg, bare sier det. Og så... Er det noen som har sendt meg en pakke i morgenlevering? Da fikk jeg melding om akkurat nå på mobilen min. Så det gleder jeg meg til å se. Og hva det er. Se hva som skjedde i natt, da. Det var dramatisk. Avis. Advarer mot styreverp. Damer som ikke er ferdig med å få barn. Bør ikke ta styreverp. Ikke noe styreverp for meg. Ja. Den er grei. Verdens aller beste Ingrid. Ingen er så god som du. Nuss fra raggen. Det er fra Ragnhild. Glad i deg. Ok, jeg må bare også si at det gikk bra for oss i Kollen i går. Men det gikk minst like bra for Ragnhild, som var tilbake i bukøp. Og som fant i bukøp, og som skal gå i jaktstart i dag. Jeg håper ikke vi skal gå samtidig, for da kan vi heie. Åh, det var koselig da. Det skal kjennes. Det kjennes ut som raw cake. Noen kjenner meg, ass. Ok. Fellesstart. I dag, hva sier tåkemeldingen da? Ja, ok, vi ser jo faktisk midtstubakken oppi der. Så det kan hende, se ikke Holmenkollbakken. Så tåka ligger jo akkurat der den pleier å ligge. Akkurat for skytebanen. Men jeg synes vi ser mye mer nå enn vi har gjort de andre dagene, så jeg har skikkelig troa. Ok, så skal jeg bare vise definisjonen på verdens beste støtteapparat, som står på start, som står i løypa og heier, og som ikke minst er med hjem etterpå, og holder meg med selskap når jeg sykler meg ned. Og jeg kjente motivasjonen butta litt, og må komme meg på sykkelen her nå. Hva sier Ina? Hva sa du da? Det er takeaway klart når vi... Ja, nå må du bare hoppe på, Ingrid, det blir ikke noe bedre. Tenk så deilig den følelsen er når du er ferdig. Det er next level støtteapparat, ass. Og så, hva oppsummerer løpet i dag? Så nærme. Jeg har litt mer enn pallen. Så, egentlig ganske fornøyd. Det er jo lett å tenke at man er skuffet hvis man blir nummer 4. Men, da har vi jo vært igjennom en del sammen her. Med ni treff på sommerskytting i dag, så tenker jeg vi skal være ganske fornøyde. Ja, med det vi gjennomførte. Og så er det stafett i morgen. Og så er det
avreise til USNA. Så det blir rødt stafett i morgen. Kan røpe nå. Laguttaket er ikke offisielt, men det er det når dere ser dette. Så jeg går først oppe på miksen. Det blir bra. Det vet dere. Dere vet også hvordan det gikk. Det vet ikke jeg. Gud, på dette sekundet. Da tror jeg det nærmer seg takeaway her. Det er helt utrolig at vi gren klokken 1. Og nå er klokka allerede 5. Skjønner ikke hvor tiden blir da. Oh, lordy lord. Så ikke dumt ut. Ikke dumt. Var det dumt? Er ikke det at det er kult, egentlig? Nå nye slengen. Var det ikke du som lærte meg det, Trygve? Hva da? Hvis det var en dum bukse, så var det en kul bukse. Er det en dum, ass? Ok, i dag er det siste distanse i Kollen. Ferdig start. Akkurat nå så er mine forberedelser å brette litt tøy, fordi jeg har fått med meg litt tøy fra Ida og Juni, som bor jo da på hotellet Kollen, hvor man ikke kan vaske tøy, så da fikk jeg en liten vaskejobb her hjemme. Så nå har jeg prøvd å sortere. De hadde jo ikke navn i klærne sine. Det burde man ha. Så da har jeg bare gjettet meg frem til hvem som er hvem sitt, og så skal det leveres sånn at det kommer nyvasket til USA og Kanada. Og så er det bare å prøve å pakke baggen til USA og Kanada selv. Vi får med maks 20 kilo. Det er ikke så mye, så det blir spennende å se hvordan dette skal gå. Ok, nå tror jeg vi avslutter. Dagens vlogg, dagen ukas. Kan dere starte på den neste, med disse nydelige blomstene i bakgrunnen. For gårsdagens fjerdeplass. Ikke gjerne til å få en fjerdeplass. Og så er pakkingen, hva synes du? Jeg har vært ganske god, Trygve, var jeg ikke det, til å pakke? Det var et ledende spørsmål, men jeg synes selv at jeg har fått det utrolig bra til. Litt usikker på om baggen min er 20 kilo, som den krever å være. Men det får vi finne ut i morgen på flyplassen. Så tenkte jeg bare skulle avslutte vloggen denne uka med å vise frem hvor fantastiske fans jeg har. Altså her har vi da en fan som har laget dette her til meg. Altså se på disse skjærefuglene. Hæ? Hun er snekker. Og ja, om man bare kunne følt hvor fantastisk treverk jeg kjenner på nå. Sjukt fint. Jeg skjønner ikke hvordan man kan lage det en gang. Se her. Og selvfølgelig også et gresskar. Det er helt fantastisk. Og så har jeg fått en gave. Dette er liksom da noe fransk hudpleie. Her, noe hasselnøttolje og greier. Det blir jo spennende. Og selvfølgelig, sist men ikke minst, fått litt påfyll av mine armbånd. Vi har en det står fighter på, en det står pust med magen, ha det gøy, og et par andre som er pynt. Ja, og, skal vi se, vent da, andre hånden. Se så fint. Ja. Så, uansett hvordan jeg går, så har jeg virkelig verdens aller beste fans. Så da ses vi på vei til USA og Kanada.